Ja, i dag blir det vanlig forelesning. 2 timer først, fram til 11. Og så midttimeoppgave. Da tror jeg dere skal få noe å gjøre. Midttime og lunsj fram til 11:15, og så undervisningen fra 11:15 til 2. Fram i dag, det er først at vi skal se på innkjøp. 2 oppgaver fra sist gang. Sant? Oppgave 2 og 4. Det står vel også i notatet. Det står 4 til. Det vil si at det er til forelesning nummer 4. Dette her kjenner jo en del av dere fra, eller alle sammen sikkert nesten her, fra i høst da. Det opplegget der. Ja. Også oppgave 4 da, som er større oppgave. Etterpå skal vi se på lager. Og så skal vi se på kostnader. Så vi tar det ganske raskt da. Men dere vil si at det samme metodikken så går det mye her. Og liksom tilegne seg litt visse teknikker og visse måter å tenke på. Så håper jeg etter hvert at dette med metodikk sitter. Ja, oppgave 2. Nedenfor følger 2 situasjoner som du står overfor under planlegging av revisjonsoppdrag for 2009. Selskapet eies 100% av ministeriet, altså ja, 2 situasjoner. Og så oppgave 1 nevner eksempel på bevisste feil med formål å pynte på regnskapet og eksempler på revisjonshandlinger som kan avdekke disse feilene innenfor postene, varelager, eller varekjøp og leverandørgjeld. Og i tilfelle A, situasjon A, der står det at selskapet eies 100% av administrerende direktør, men vil bli solgt til et investeringsselskap i løpet av 2010, eller neste år. Kunne ha stått da. Kunne stått X7 og X8 eller noe sånt. Så slipper jeg endre på tallene hvert år. Ok. Administrerende direktør ønsker å selge. Hva slags case er det? Det er fjordata, sant? Og da vet vi resultat opp. Ja, vi skal gjøre resultatet opp. Og hva ønsker man da med resultatet opp? Jo, vi skal komme tilbake til andre også, men en av de mest vanlige måtene å manipulere regnskapet på for å få resultatet opp, det er jo vanligvis knyttet til inntekter og til kostnader og varekjøp, for å si det sånn. Varekjøp, kostnader. Altså grunnen til at vi tar kostnadsområdet nå etterpå, at det henger jo ihop med varekjøp. Ok, for å pynte på resultatet, hva ønsker du da? Jo, du ønsker å ta egentlig inntekter i januar. Dette kan dere, eller kan vi, har nå tatt det en del ganger i hvert fall. Vi får det inn. Sånn, jeg ønsker å ta en del inntekter fra januar, og så prøve å framskynde dem til desember. En del kostnader i desember ønsker du å utsette til neste år. Dere skal ha en flervalgstest på slutten her, sant? Og det er når vi er ferdig med metodikken. Og der er en spørsmål om nettopp det her. Mitt spørsmål er, når vi skal prøve å finne inntekter som er manipulert, hvor vil du søke hen? Hvor vil du sette lupa di? Ja, periodiseringen. Og hvilken side vil du sette lupa di her? På inntektene? Ja. Ja, og da ser du dit de er manipulert til. Derfor har jeg satt et pil her ned på. Dette er der de er manipulert fra, og de har forsøkt forsøve til. Og da leter du dit de er manipulert til, nemlig i desember. Og det var jo nettopp det vi gjorde, sant? Vi gikk gjennom mye i desember, så fant vi 60 000 i fjordata, som skulle vært fakturert og var levert, og skulle vært fakturert i januar, var overført til desember. Så vi søker der det er fakturert til, derfor setter vi pil. Hva med kostnaden? Jo, du søker dit det er fakturert til der også, eller manipulert til, nemlig året etterpå. Og da søker du i bilagspermen for året etterpå, det var det vi gjorde. Dere fikk faktisk en hel side og fant en haug med kostnader neste år, eller som var bokført neste år, men som egentlig skulle vært periodisert, hører hjemme i desember. For eksempel, julebord. Må prøve å gjøre det litt festlig her. Sant? Julebord. Det julebordet var jo forsøkt utsatt. Sant? Så det, ok, da har vi sagt litt om det her. Periodisering. Ja, nå er den oppgaven her litt spesiell da. Fordi at det står vareforbruk der. Det kunne jo stått varekjøp.
Men hva vareforbruk for noe? Det kan jo dere fra før, sant? Jo, dere vet at vareforbruk det IB, varelager, kjøp, minus UB, det vareforbruk. Strengt data, så kan jo også, hvordan det? Altså hvis du, kan si, hvis du har IB på 10, kjøper 100, og har en UB på 20, så blir vareforbruket 90, i stedet for å bli lik varekjøpet, sant? Så blir vareforbruket 90. Den matematikken skjønner dere. Hvordan kan de få ned vareforbruket? Nemlig øke varelageret UB, helt korrekt, bra. Sant? Da har jeg plutselig fått den ned i 80, fordi jeg har økt opp der. Eller sagt på en annen måte, du kan la være å nedskrive et varelager som burde vært nedskrevet, sant? Du lar være å ta i der du burde ha gjort det. Og det kan også på en måte gjøres, kanskje på en måte at du får opp verdsettelse av varelageret. Ved å si til, en triksing, altså det her er jo litt søkt da. Men kan du tenke en triksing, du sitter leverandørene, ok. La oss si leverandøren setter opp prisen innmari mye i desember da. Den har logist opp på 100 hele året, og så setter den opp til 125, rett før årslutt. Og så tar du bare verdsett av hele varelageret til siste faktura på 125. Det blir jo feil, sant? For du er jo bundet til en historisk anskaffelseskosten din, det du har kjøpt varene for. Men jeg bare tar det med slik at du vil også i sånn tilfelle gå gjennom manglende nedskriving, overvurdering av en del av. Og så vil du gått gjennom også på en måte uregistrert gjeld. Men det er egentlig det samme som å se at det er uregistrerte kostnader. Og da kommer motpostprinsippet fram igjen. Ok, tror du får holde på den der. I B da. Selskapets administreringsdirektør eier i dag 25% av selskapet, men vil i løpet av sommeren 2010 kjøpe resten. Altså allerede inngått en deal da. Det er jo sikkert en dum måte for selgeren å gjøre det på. Da er det bedre å flagge salget etter at regnskapet for i fjor er ferdig, sant? Slik at du ikke får noen sånne fristelser for han som skal kjøpe aksjene til å pynte på regnskapet. Men hvis så går det har skjedd, så vil jo han helt sikkert ha resultatet ned. For dere kjenner jo til at verdi er lik normalresultat ganger PE, for å si på en måte å verdsette på. Og da vet dere at det normalresultatet oftest beregnes, da tillegger siste årsregnskap betydelig vekt, eller årsresultat. Betydelig vekt, og da vet dere at da er risikoen til stedet for å manipulere. Hva ønsker han, hva gjør han man da når man skal manipulere resultatet ned? Med inntekter, for å sette samme aksen her da. Ja, da blir det akkurat motsatt av det som skjer her oppe, sant? Utsett til her. Og kostnaden, den vil ha framskynde motsatt av det som er her. Kostnaden her, forsøk å kjøre den på der. For eksempel, send fakturaen i år da, send fakturaen i år. Jeg hadde en håndverker til meg, bare for eksempel da, jeg hadde en håndverker til meg i desember, rett før jul. Jeg skal ikke si hva håndverker det var. Og så tenkte jeg, nå må jo den fakturaen snart komme. Den kom i januar. 2. januar kom den, med dato i januar. Tydeligvis en som synes han betalte nok skatt i fjor. Altså, men der har du et annet motiv for å pynte på resultatet negativt. Det er altså, man tror jo på en måte at man utsatt skatt, eller sparer skatt. Men i beste fall, for å si det sånn, så sparer du bare et år. Sånn, for du må, altså, hvor lenge skal du lure deg selv? For det er jo bare snakk om å forsinke skatten. Ja, utsett momsen kan du også gjøre da. Ja. Hvis du har årsoppgjør på moms, altså årsoppgave på moms, omsetning under 1 million, det er fortsatt 1 million, ikke? Ja. Så vel, kan det være en måte å gjøre det på. Men i hvert fall en annen motiv kanskje, men samme teknikk. Utsett den her. Og hvor søker den da? Jo, søker dit, på det flate området dit jeg forsøker å manipulere til. Og da ser du her, er det inntekter her? Er det fakturering her som burde ha funnet sted i fjor? Ja, greit nok. Jeg tar imot noe, men du avtaler. Fakturer på neste år, du. Eller et eller annet sånt. Vi må søke her. Er det ting her? Og det er klart at der det kanskje... Altså, jeg tror når det gjelder for eksempel fysiske varer, da, så er det jo av og til på grunn av systemet vanskeligere å manipulere.
For du kan si, der vil du ha pakkseldato, og som oftest vil jo da også være et system som da genererer faktura på samme dato som leveranse. Men det klart at når det gjelder tjenester for eksempel, nei, nå har jeg tjent nok i år, jeg har gjort jobben og alt sånt i desember og alt ferdig, men jeg venter med januaren til å fakturere. Ja. Dere skjønner det der. Tilsvarende her, på kostnader, så må du søke der det manipulerer til. Ja. Altså, se her, er det her kostnader som er bokført i desember? For eksempel så får du kanskje en kraftkostnad, forskudd kraft, nettleie for eksempel, første kvartal, eller noe vanligvis bare månedsvis da. Men du kan jo tenke sånne ting. Busstikker for eksempel kommer gjerne, ja, jeg har ett, jeg husker det var ett. Ja, jeg hadde sånn stay on internett via skolen her, altså vi får en sånn, ikke via skolen, ikke gratis, men vi har en sånn, som ansatt får vi en pakke da. Internett, og den faktur, den har faktisk, jeg mener at den kommer i desember, og så har den forfall 31.12. Og da er det lett å på en måte kreditbank, og så debitere det der, hvis du betaler den før nyttår. Men hva skal debiten egentlig være? Hvis du betaler den leia for første, altså internetten for første tre måneder, første kvartal 2015 nå, og så fikk du den i desember. Og så betaler du den i desember, for den har forfall i desember faktisk. Forskuddsbetalt hele tiden. Kreditbank, og hva blir motposten? Ja, debet forskudd. Forskudd til leverandøra. Ja, debet forskudd. Det er innmærfist å bare si at det er nettleie for å få ned skatten for i fjor. Men det er jo ikke det. Men det gjør da for å slippe å få så mange bilag, det er jo rett og slett at vi betaler den 2. januar og håper at det går bra. For da får vi bankbelastet den 2. januar, og da er det lettere å få den også kostnadsført korrekt. Da. Ja. Og vi får ikke noe strafferente på det, altså. For det er så mye lettere. Enklere å... Ja. Ok, nok om det, tror jeg. Og her nå, sånn, da, hva vil den gjøre her da? I forhold til for eksempel varelager, han vil ha opp det her. Ja. Sant? Han kjører varelaget så langt ned som mulig, og det som svært ofte skjer, kanskje ikke i sånne tilfeller, men for eksempel, som jeg sagt dere før, dersom du får en ny daglig leder, la oss si 1. november, 1. desember, så vil han gjerne kjøre ned eiendelene, skrive maksimalt ned etter regnskapsloven, for å lage seg reserver til etterpå. Og det har vært mange tilfeller, jeg skal ikke nevne... Jeg skal ikke nevne eksempel, da, men det finnes faktisk konkrete, håndfaste eksempel. Der daglig ledere, når de har kommet inn, så har de på en måte gått gjennom og så skrevet ned balansen noe innmari for liksom å lage seg et godt resultat året etterpå. Kværner Sea-Launch for eksempel, det er noen utskytingsrampen som de hadde til havs. Den ble i forbindelse med et lederskifte kjørt ned noe innmari, nesten til null, tror jeg. De anså det som avskrevet. Og etterpå så fikk de jo inntekter på, solgte de jo med ganske bra fortjeneste. Det er mest, uten at det nødvendigvis, altså, men det kunne jo være rett å nedskrive på et tidspunkt også, for det kan jo hende at verdien da i prinsippet var null. Men det mest spesielle tilfellet av sånn voldsom, sånn, hva skal jeg si, overdreven lyst nesten til å nedskrive, ikke overdreven lyst da, men sånn innmari, et utslag av det, det var jo bankkrisen i 1992. Der mange banker hadde usikre utlån, og også usikre bygninger som satt med. Og så kom Finanstilsynet, eller Kredittilsynet som det het den gang, kom en regel om at, man skulle nedskrive utlånet ganske mye. Så den ble nedskrevet. Og så gikk staten inn og kjøpte opp seg bankene, stort sett da. Og hva tror dere var største inntektsposten i bankene, spesielt i 94, tror jeg. Så var største inntektsposten på bankene, det var tilbakeføring av tidligere nedskrevne lån. Da kunne de inntektsføre lånet igjen, for de hadde tatt for hardt i forbindelse med bankkrisen. Nei, shit, vi tar en milliard her, en milliard der. Når vi først er i gang nå, så gjør vi det. Da var det på en måte kultur for det. Og så viser det seg etterpå at de var alt for langt nedskrevet, og så måtte de inntektsføre tilbakeføring av tidligere nedskrevne lån. Som største inntektsposten i, tror jeg, 1994. Nå snakker jeg med litt, kanskje litt store ord her, men det er faktisk tilfelle. Men det er jo litt for det at du har en sånn... kultur for det i en gitt på et gitt tidspunkt da. Men det var avskrevet? Ja, det var av... Ja, var nes... Altså...
Nej, det var en avsättning. Det var en avsättning. Mm. Ja. För det att det var att han var ja, hur vitt han var konstaterat tap, men i alla fall den regeln som finansinstitutet kom med, det gick på något sätt hur man skulle avsätta för dessa tap, hur man skulle värdera lånen. Ja. Och det var nog för du kan säga den var ju inte avskriven för du hade ju fortsatt på något sätt lånebrevet där på 1 miljon. Men det kan ju hända att bara var värt 600 000. Ja. Okej, nok om den. Ska vi gå över på en lite mer konkret uppgave knyttet till det var köp eller inköpsområde. Och grunden till att vi tar med på något sätt så ska få lite sån konkret tankar runt det här och få lite konkret exempel. Lösning förslag på det här, det är lagt ut i fronter klockan 9 idag. Alltså i tar sig med alltid papper och sånt till okej för det får jag ta ut själv på. Och det är för att du ska vara lite mer aktiv underveis så, men det ligger allerede ute. För varuköp på den här förje 2 och 4 eller alla 4 för se så. Okej, regn och skriv en handelsbedrift som säljer kontormaskiner. Omsättning i 2009 är budgeterat 100 miljoner, överskuddet budgeterat 3. Mesteparten av omsättningen knyter vara som har en ensvärde större än 5000. Alltså relativt stora och sannolikt lätt att tälja enheter. Och kunden i liten grad rekvisita. Sällskapet har ett IT-system. Och det visar att det är inmaj det är att stole på. Och det samsvar med alltså det är lite avvik mellan fysiska varulager och lagerstyrsystemet. Så de förer på något att det IT alltså på något där du vid salg är inte så att de täller varulager vid årsslut, men de belaster varuförbruk samtidigt med salget. Inköparen ser i huvudsak från 6 leverantörer. Sällskapet ingått pris- och bonusavtal med huvudleverantören. Av avtalen framgår det att sällskapet får 3% bonus på varuköp över ett avtalat belopp från en enkelt leverantör i löpet av ett år. Kreditnota för årsbonus mottar man vanligtvis februari året efter. Før vi går vidare har vi prøver å lese ut den teksten her. Har vi her en sånn liten sånn, ikke periodiseringsproblem, men vi har en periodiseringsforhold som vi bør være oppmerksom på. Nemlig den rabatten, bonusen. Hvis du kjøpte vara for 10 millioner i fjor fra en leverandør, så skulle du ha en bonus på 3%. Det tilsvarer vel 300 000, blir ikke? Hvilken periode hører den bonusen hjemme? I fjor, ja, på samme periode som kjøpet, sant? Ergo, så skulle egentlig varekosten da, eller varekjøpet vært 9,7 millioner. Og det må du gjøre en avsetning for. Du må huske på å gjøre det. Så du liksom som en revisor, burde du her på en måte, opps, her må du huske på at vi tar med bonusen. Og når du kommer og skal revidere i februar, så er det sikkert. Er det et annet forhold her? Det här är lite vanskligare då, men det bara prova ge dig lite spår. Ett annat förhåll här som är praktisk konsekvens för revision som gör förenklar revision. Sex huvudleverantörer, sant? Jag ville sända en leverantörsförfrågan till 6. För då visste jag att okej, okay, hade kontroll på dem, så hade kontroll på det mesta. Det var fördelen med att revidera såna butiker som var kedjetillknutna. Att på något sätt hade du avstämt kedjeleverantören så hade du avstämt 80% 90% av hela varuköpet. Är du med på det? Och då huskar jag att det var ju också en sån kedjebutik som inte hade avstämt. Och hvor du då uppdagade ganska fort på grund av en dubbelföring att det var fel. Ja, okej. Okay. 20 ansatte, daglig leder, innkjøpssjef, økonomisjef og kontorsjef. Og så 8 selgere som på bedriftsbesøk. Og så kommer selve rutinen. Tenk nå på de 8 punktene som vi hadde. Vi satt opp 8 punkt siste gang i innkjøpsrutinen som vi sjekket. Tenk litt på dem når vi går igjen til her nå. Innkjøpssjefen skriver en bestilling i 2 eksemplar på grunnlag av signal fra lagerstyringssystemet. Bestillingene er forhåndsnummererte og blir først påført leverandøren hos hele pakka. Etter at innkjøpssjefen har signert bestillingen, sendes originalen til leverandøren. Ja, dobbelt sendes her. Sendes. Mens kopien sendes til sekretæren. Ok, det var bestilling. Det var innkjøpssjefen som gjorde det altså.
Sekretæren registrerer bestillingen til eget IT-system for innkjøp, lager og salg, bestillingskopien, påfiksningsdato, arkiveres et eget nummerarkiv. Ok. Ja, litt sånn spørsmål om arbeidsdeling her da, som vi skal se litt på senere, men ok, innkjøpssjef sekretær, så langt. Arbeidsdelingen er litt avansert her da, som en, eller så, å liksom kommentere det er litt, kanskje litt avansert, men vi skal se. Ved varemottak, ok, hva bør skje ved varemottak? Ja. Ja, mot bestilling også, ja, egentlig, mot bestilling, for at hvis ikke kan du få for lite leverte varer, så kan det medføre problemer i produksjonen. Det er korrekt, men en som enda viktigere, det er jo fysikk, sant? Bestillingsseddel mot fysikk. Eller pakkseddel mot fysikk, mener jeg. Pakkseddel mot fysikk. Kontrollere lagermedarbeider mottar kvantum mot pakkseddel, som finnes i en original gjennomslagt kopi. Pakkseddelsettet signeres for mottakskontroll, tildeles registreringsnummer og registreres i lagersystemet og attesteres for dette. Originalen blir arkivert til et eget numerisk arkiv på lagerkontoret, mens kopien går til innkjøpsavdelingen, hvor den arkiveres alfabetisk per leverandør. Ja, nei, men han gjorde faktisk det. Han tok kvantum mot pakkseddel, og han signerte til meg også. Så det her er jo ganske bra. Ved registrering av lagersystemet oppdateres også status på bestillingen som er levert. Der kommer jo den du spurte etter, sant? Faktisk, det gjør de også. Sjekke mot bestilling. Innkjøpssjefen kan dermed via til systemet følge opp bestilte varer som er mottatt, og som mottatte varer avviker fra bestillingen. Det er jo kjempebra. Ble dere her... Altså, ja, vi glemmer å stille spørsmål der, men... Altså, spørsmålet er at du skal utarbeide en oversikt av svakheter. For hver svakhet, nemlig hvilket tap for selskapet i regnskapet. Tap for selskap eller feil i regnskapet svakheten kan forårsake, og komme forslag til forbedringer. Det spørres ikke etter på en måte å på en måte vurdere også styrka da. Men akkurat det der er jo faktisk da styrke. Det at man avstemmer mot bestilling. Hva har jeg sagt den viktigste handlingen i innkjøpsrutiner? Det er den som kommer nå, innkjøpssjefen. Eller den som, den ikke innkjøpssjefen, viktig handling, attestasjon av inngående faktura er det sentrale. Hva har jeg sagt skal være når man skal gjøre da? Man skal sjekke kvantum, man skal sjekke avtale, herunder pris, og eventuelt utregning. Alt det der bør være i den kontrollen. Kvantum, avtale, herunder pris, og utregning. Ok, det kommer i to eksemplar. Original og kopi. Ved ankomst registreres de inngående fakturaene i egen bok før de sendes innkjøpsavdelingen, hvor innkjøpssjefen kontrollerer fakturaene mot pakkseddelkopi for riktig kvantum, tommel opp, før den attesteres og sendes regnskapsavdelingen for bokføring. Dermed så har du da to tommel ned, sant? Utregning og mot avtalepris. En tommel opp, kvantum, ja. To tommel ned, for at den ikke sjekker pris og utregning. Etter attestasjonen, positivt også at den attesterer, da, at den signerer. Etter attestasjonen sendes kopien til lageret for arkivering i et eget alfabetisk arkiv per leverandør. Ok. Er det noe annet burde gjøres her? Hvis det nå kom en ny faktura på samme leveranse. Altså det beste er jo å hefte med. Alternativet er å notere på pakkseddel på en måte at noe faktura kommet, og kanskje fakturanummer. At noe faktura kommet, så hvis det kommer en til, så nekter vi å godta den. Altså, så sier dere igjen, kjære, må det være helt bak gammeldags her, for man driver ikke hefte sammen sånn, på en måte der. Har vi papir fortsatt da? Ja, mange bedrifter har papir på denne måten her fortsatt. Så elektronisk er vi ikke blitt. Men, sånn, slik at det faktisk skjer fysisk, med stiftemaskinen i en del tilfeller. Men systemet er jo samme elektronisk, at du huker av at det kommer, sant? Det er jo bare at du huker av da, at du gjort det, og da gjør du det elektronisk. Signerer på en måte på en helt annen måte, og markerer på en helt annen måte at noe inngående faktura har kommet. Så logikken er akkurat den samme. Ok, i regnskapsavdelingen bokføres inngående faktura en gang per uke. Etter bokføring arkiveres det i et nummerarkiv.
Ja, noe å si om det, ja? Blant de 8 viktige punktene, hadde de noe punkt knyttet akkurat til det med bokføring? Ja, at kun inngående faktura attestert i henhold til rutiner, i samsvar med rutiner, skulle bli godkjent for bokføring. Det står ikke noe om det, at det er noe sånn kontroll på dette her. Men kom med på den. At det bør være en kontroll, regnskapsføreren bør være en nater på det, at det kun inngående faktura som er signert sånn som den skal, som godtas for bokføring. Her har vi ingen sånn signal om hverken det ene eller andre, men du kunne gjerne putte på det. Ja, og så i betaling til leverandør ser vi at man kjører ut en betalingsforslag fra IT-systemet. Jeg bruker å si det at hvis du har gode rutiner fram til bokføring, så er betaling egentlig ikke noe risiko. Betaling kan være risiko fordi at den som har fullmakt betaler et annet ting. Men ikke, når det gjelder betaling av denne her, er egentlig ikke noe risiko. Det går. For at hvis de betaler for mye, så vises det, og betales det for lite, så betales det ikke, så vises det. Men noe annet er selvsagt at hvis du har risiko knyttet til bankfullmakt og sånn, det er en annen skål da. Ok, er det andre? Da har vi vært igjennom en par punkter, sant? Burde ha stiftet sammen her, kun inngående faktura skulle vært godkjent. Eller inngående faktura som attestert burde vært godkjent. Ja. Og pris og utregninger. Som vi sa var viktig, det har han ikke gjort da. Og da har vi stort sett kontroll på det. Men så er spørsmålet, det som også kan krydde en besvarelse er, altså jeg vet ikke om du får sannsynligvis ikke en så omfattende rutine som det her til eksamen, men jeg tar med bare for en god oppgave for å illustrere området. I tillegg til sånne, nå har vi på en måte tatt 3 detaljerte svakheter, manglende kontroll av pris og utregning, manglende kontroll av, altså ikke stiftet her, og manglende kontroll med hensyn til at det kun attesterte inngående fakturer som blir bokført. Så bør vi også lene oss litt tilbake, og tenke på, og mer overordnet, er det andre ting som kunne vært foreslått her? Og da, et nøkkelord da, er vurdere arbeidsdelingen. Og det har vært 2 personer her som kanskje sitter med litt mye vide fullmakter, som det heter. Innkjøpssjefen bestiller, innkjøpssjefen godkjenner mottak. Eller godkjenner inngående faktura. Han sitter jo med litt mye fullmakter, sant? Så han kunne jo da på en måte bestilt noe privat og godkjent at det er kjøpt privat, altså godkjent at det er mottatt og faktura. Så det er en fordel mulig å involvere flere personer. I en større bedrift så vil du kanskje ha gjort det. For det kan jo hende at det er en som på en måte sitter på lagret mer, og så sitter innkjøpssjefen med mer overordnet ansvar for innkjøp og sånne ting. Mens det er en som kanskje sitter på lagret som på en måte bestiller og kjenner fysisk hvor mye vi mangler på lager. Så hvis mulig så er det beste. Er det andre som har litt vide fullmakter her? Ja, det er kanskje litt. Ja. Nei, det er jo, altså, hvis dere ser her da, det her er litt spesielt da, men bare nevner det jo. Altså, hvis dere ser her, så er kun en økonomisjef, og han er tydeligvis både økonomi- og regnskapssjef. Hvilket innebærer at han har kontroll både på bokføring og betaling. For det står at han som signerer betalingene her. Og i tillegg så er det han da som også kontrollerer, blir søkt kanskje, men det er jo ingen regnskapssjef her, så sannsynligvis har han kontroll på regnskapsavdelingen og betaling. Og dermed så har han også litt vide fullmakter, kan vi si. Det man kan gjøre da, kan kompensere for eksempel ved at trekke inn kontorsjefen, det var kontorsjef der også. Og kan jo for eksempel kompensere ved at han står for
anvisning for eksempel av bilaget eller i og med at det oversiktlig. Altså, han på en måte står for utbetalingen. For dette oversiktlige leverandørforhold, så står økonomisjefen for bokføringen. Ofte det du gjør ved når du mangler arbeidsdeling, så er det ofte at du prøver å trekke inn andre personer som ikke har noe med dette å gjøre. For eksempel, jeg vet en del fiskebåtfolk, for å si det sånn, som ikke ønsker at regnskapsfører skal ha bankfullmakt. Altså både føre regnskapet og sitte der og betale regninger. Jeg vet tilfellet der for eksempel bruker kona eller noen hjemme da. For problemet er at det er ofte fiskene ute på bankene mye av tiden. Men så er noen hjemme da, som sitter og styrer med utbetaling til leverandører og sånne ting. Og trekker inn en helt annen person. Det er en måte å gjøre det på. Litt opplæring og sånn kanskje, men det fungerer ofte utmerket. Ja, er det andre kontroller som jeg har nevnt blant de åtte som kunne vært med her? Har vi registreringspunkt her? Ja, flere registreringspunkt, sant? Bokføring er registreringspunkt. Ja, registreres i lagersystemet her, et registreringspunkt. Hva har de sagt man kan gjøre i et hvert registreringspunkt? Putte på en kontroll som sikrer korrekt registrering, så enkelt er det. Altså type bunkesummer, type ekokontroller som vi snakket om. Innholdet, hva slags type kontroller det jeg snakker om, det skal komme tilbake til under IT-revisjon senere. Da skal dere få mer eksempel på det. Men jeg vet i hvert fall at det er en del... Hadde dere en boka til Havstein Moen i Regnskapsorganisasjonen? Ja. Der er det nevnt en del eksempel på sånne registreringskontroller. Men vi skal komme tilbake til det. Men det kunne vi også vært puttet på her. Er det andre kontroller som kunne vært nevnt der? Ja, det er for eksempel at man kunne hatt noen sånne reviewer, at man på en måte kunne følt, i hvilken grad ledelsen følger opp for eksempel utviklingen på leverandøreskontoen, eller leverandør. Salder litt leverandører, mellomværende leverandørene totalt, og se på bruttofortjeneste og sånne ting, og reviewer for eksempel går igjen med kundereskontoen, eller salderliste kunder, kontoutdrag for hver enkelt kunde, det er noe leverandør, mener jeg. Og ser om det er noe mistenkelig, dobbelt beløp og sånne ting. Er det noen som har noe tilføye? Altså, skjønner dere litt gang. Ja, bare rapportere, men også følge med, reviewe, sette seg ned og se over. Ja. Se, for eksempel når du akkurat har ført en ny måned, bokført en ny måned for en månedsrapport, sette seg ned og lene seg litt tilbake og ser dette her fornuftig ut. Hvorfor er verden, plutselig gjelder til leverandøret C så stor akkurat nå? Jo, så viser det at vi har kjøpt en kjempeordre, hatt et kjempekjøp, tredje, siste dagen i måneden for eksempel, ikke betalt enda. Men altså, følg med litt hvordan det her ser ut da, for det er jo oversiktlig, du har 6 store leverandører, og da vil jeg liksom følge med hvordan er det i forhold til dem nå. Og hvorfor er den i null? Jo, fordi at nå de har driftsstand, så har vi ikke kjøpt fra dem siste måneden, eller noe sånt. Altså, følg med på sånne review-nivå da. Altså, det forventes ikke så innmari mye av dere, men jeg bare prøver å få fram litt. Hvis dere har jo en eller annen 8 punkter, og så har dere dette med arbeidsdeling, og da kan dere egentlig komme på ganske mange kritiske forhold her. Så jeg ser at den 8 punkten var ikke uten grunn at jeg tok dem opp, kan anvendes på det her. Utarbeid en revisjonsplan for innkjøpsrådet. Det er noen forveksling av år her da, men det spiller ikke noen rolle, eller gamle år, men forutsett at forslagene ikke er gjennomført, og her skal vi skrive en revisjonsplan. Hva må vi da ta stilling til? Ja, da har vi oppskriften vår, sant? 5 punkt. Varekjøp,
leverandørgjeld. Analytisk. Dere ser dere grunnen til at vi aldri får kort til den. Og samme her. Test og kontroll. Ja, ikke så vanlig. Ja, jo, kan også gjøre det her egentlig. Gyldighet, sant? Primært gyldighet. Primært fullstendighet. Fjerde er periodisering eller verdsettelse. Sekundært er fullstendighet og eksistens. Og så spørsmålet er test og kontroll. Er det kontrollpunkt vi kan bygge på her? Altså før dere, jeg ser faktisk på denne, så har ikke, her har ikke bygd opp det her etter enda. Jeg burde ha gjort det, men jeg har ikke bygd opp den her etter den nye malen min enda. Men det, det er folk en som ikke gjort det også, for å si det sånn. Jo, litt har jo da. Men jeg burde kanskje ha bygd løsningen akkurat på denne, etter den malen her da. Det skal jeg gjøre senere, men jeg har ikke fått tid til det. Men spørsmålet er, dere bør også da, i tillegg gjøre en sånn risikovurdering og vurdere om man bør gjøre noe sånn test av kontroller her. Kan det være kontroller? Som vi er til å stole på. En, hva gjør vi da? Hva søker vi etter? Og jeg har sagt at når dere skal finne potensielle test og kontroller, punkt for test og kontroller, så søker dere etter signaturpunkt, sant? Signaturpunkt. Hvilke sentrale signaturpunkt har vi her? Jo, det første de tenker på da, og som jeg har sagt til dere, den viktigste er innkjøpssjefens signatur. Hva er problemet med han? At han kun kontrollerer kvantum, ikke prisutregning. Er det andre vi kunne stort på her? Jo, vi kunne ha stort på dette med signatur eller kontroll av varer mot pakkseddel. Så den kan vi eventuelt stole på. Jeg har satt opp, jeg burde egentlig ha tatt dem revisjonshandlingene etter malen min da, jeg skal se om jeg rekker, men stort sett så får dere alle senere løsninger til den malen her, men akkurat den her ikke kommet hit enda. Men her står det på en måte, det kan være en fordel før dere sender en plan, å diskutere risikoforholdene. Så sier dere, ja, men hvor står det da? Ja, hvor står det egentlig? Vi har gjentatte ganger sagt at det er vi har et eller annet dokument som legger føringer for hva som skal stå i revisjonsplanen. Sant? Vi har et dokument som legger føringer som det som skal stå i revisjonsplanen. Hva heter det dokumentet med tre bokstaver? DOR, ja. Den overordnede revisjonsstrategien. Hvilke tre element skal den inneholde? Eller hvilke to element i tillegg til vesentlighet skal den inneholde? Risiko, angrepsvinkel. Risikovurdering, angrepsvinkel. Derfor er det naturlig forut en revisjonsplan. Det står ikke på en måte at dere skal gjøre det. Men det er for... Det, jeg bare prøver å... hvor mye man trekker hvis man, ikke, hvis man går rett på revisjonsplanen uten å si noe om risiko og angrepsvinkel. Hvor mye man trekkes vet jeg ikke, men i hvert fall en fordel å gjøre det. Og da vet dere at en revisjonsplan den er underlagt DOR. Så dermed så bør dere gjennomføre en liten sånn vurdering av risiko og angrepsvinkel. Og her står det, i angi regnskapspåstandene, ja, besvaret som gjør også innholdende diskusjon om revisjonsmessig angrepsvinkel i forhold til internkontroll. Det er også en fordel om kandidaten tar en kort risikovurdering. Altså egentlig her burde det vært omskrevet og sagt at det ligger over her nå en overordnet revisjonsstrategi som egentlig danner rammen for det som står i revisjonsplanen. Derfor er det naturlig
kan ikke forvente... Dere kunne jo faktisk sagt noe vesentlig til dere også, for dere har jo litt tall på det, men... Ja, jeg tror ikke jeg forventer det, men de to andre, risiko og angstvinkel, vil jeg forvente. Iboende risiko, her vil jeg trekke frem at varene er lett omsettelige og høy enhetsverdi. Bonus for innkjøpene mottas første år etterpå, det har vi nevnt, sant? Det så vi på med det samme. For øvrig gis det lite risiko opplysning og oppgaver som er grunnlag for å vurdere iboende risiko. Kontrollrisiko, det viste arbeidet under spørsmålet. Kontroll av faktura mot varemottak, pakksel, synes god, men kontrollen omfatter ikke prisutregning. Kontroll av faktura mot pakkseddel kan velges for test av kontroll, altså mot pakkseddel, men ikke med de to andre. Kontrollen må da testes slik at revisor kan verifisere om den fungerte effektivt og som forutsatt for hele perioden som revideres. Men problemet er at du må fortsatt gjennomføre kontroll av pris og utregning. For øvrig finnes det svakheter på sentrale områder i internkontrollen. Det er derfor vanskelig å finne andre kontroller å bygge på i hovedvekt, og hovedvekten må legges på substanshandlinger. Da starter vi med analytisk, det stemmer overens med modellen vår her, bruttofortjeneste. Og det er klart at her nå kunne også da hatt en vurdering av leverandørgjelda, analytisk vurdering av leverandørgjelda i tillegg. Fullstendighet, kontrollere avstemming av subleverandører og saldo for hovedbokskonto for på 1.12 og to andre forpørsler. Send ut forpørsler til alle de seks. Fullstendighet. En grunn som burde splitt her for varekjøp og leverandører, men her er tatt under etter. Gyldighet, test med interne regnskapskontrollen som ble valgt ut for test av kontroller foran, har fungert. Altså det, den som ble tatt ut var faktisk da det som innkjøpssjefen gjorde, men kun når det gjaldt å sjekke varemottak mot pakkseddelen. Kontrollere selv at varemottak har funnet sted til avtalt kvalitet for disse. Mens du selv, på grunn av at han ikke kontrollerte pris, så må du selv foreta en substanshandlingstest av pris og betingelser og utregning. Utregning, pris og utregning. For det har ikke han gjort. Du kan legge til test av kontroller her, men ikke på den der. Der må du gjøre substanshandlinger. Og periodisering, avsetning for bonuser, nevnte vi. Sant? For en del av risikovurderingen. Og avsetning og før og etter årsslutt. Periodisering før og etter årsslutt. Og til slutt da, prestasjon og innhold, kontroller inn mot årsregnskap og kontroller. Kontroller rett presentasjon. To spørsmål til. Vi skal i hvert fall stille spørsmål da, før vi eller i hvert fall spørsmål det, før vi tar pause. Ja, spørsmål C er det først da. Spørsmål C. Ved din revisjon avdekket du at inngående faktura ikke blir signert for kontroll mot pakkseddel. Beskriv dette, hvilke endringer dette medfører for revisjonsprogrammet. Den blir ikke signert likevel da. Da er det vanskelig for det å bygge på internkontrollen. Og hva må du gjøre da? Jo, da har vi denne revisjonsrisikomodellen vår, sant? En internkontroll du har valgt å teste. Og da er det viktig å argumentere korrekt. Den som du trodde var lav, den er høy, den går opp. Da må oppdagelsesrisikoen gå ned, og det gjøres gjennom økt omfang av substanshandlinger. Og hvilke substanshandlinger er det da snakk om? Økt omfang av? Jo, den som du hadde tenkt å teste, nemlig vare pakkseddel mot å inngå faktura. Det har ikke han gjort, han har ikke signert, han vet ikke om det er gjort. Og så må du bare droppe og velge og bygge på den. Og da må du foreta økt omfang av den kontrollen du trodde at du kunne stole på. Så må du gjøre det gjennom substanshandlinger. Det innebærer at du selv da, må gå plukke ut flere inngående faktura og sjekke dem mot pakkseddel. For det har ikke han gjort. Jeg ble ikke helt ferdig med oppgaven, men vi skal ta den først. Ta opp spørsmål D og E også i neste time. Og så begynner vi på lager. Så kan gjerne finne fram lager. Tar vi pause, kortest pause.